utdanningsferd i Nordfjord og hadde vært på brygga. Så la han østover og tok rutebåten Dølen oppover Håndalsvatnet fra nord. Han gikk i land i Holmøyene, der det i noen tiår alt hadde vært arbeidsskole. Grunnleggeren Hans Holmøy var òg en framifrå sångar og ei god folketonekjenner. Elling skrev ned fire toner etter han, og en av dem var til teksta Gagnløysa av Ivar Aasen. Groven arrangerte folketone for Hornindal etter Maurstad, først for Hardingfele-trioen, som bestod av Groven sjøl, Maurstad og Sigbjørn Bernhoft Osa. Senere setter han ut for sång og piano, kor og orkester og andre besetninger. Og siden den tid har Om kvelden gått sin sigersgang og er å finne i mange titalls sång- og visebøker. Det er gjort en rekke plateinnspillinger av viser og tonen, de fleste i Grovens arrangement. Og Sigmund Groven har vært på turné i Statene, USA, med denne tonen. Så vi kan si han er verdenskjent. Da er det tid for Felleskoret å synge Om kvelden, med en tekst som det ikke er lett å bli klok på. Hvem er jeg, og hvem er du, og hvordan er tilhøvet mellom deg? Oh, yeah.
Det neste ordet leser seg heller ikke igjen på geografien. Det heter frostskoddeordet. Og endelig fikk jeg oppleve frostskodde både i går og i dag. Og jeg fikk oppleve på fint og forsvann som dugg fra sola. Så er det sånn at natt har jo sitt ord, men at LO har jo sitt, jeg var ikke klar over før vi møtte den ordstrupene. Ja, det er ordstrupene som er fra indre, fra noen områder, for dere som er utførstjers, for orientering. Og der skal synge da LO-sangen. Vær så god. Oh,
godt å oppleve det samme som å komme inn og skjorte og inn helt inn. Det var ingen tid. Da skal vi få sette med en sang som kanskje, hvis vi skulle velge ut en sang fra Hareidlandet, der som motor kommer ifra, så er det kanskje den her som er mest kjent. Oh.
Janne Grytte, som var etter før å begynne å dirigere der, men nå er hun skålstein i tillegg. Uvisst er litt gul. Da er det det koret som er nærest Briksdalbreen, Oldedalen sin tur, Vestasol.